Ok, er dere like lei som meg av denne start-stopp-knappen? Det er i hvert fall jeg. Så det jeg gjorde da, var å gå til innkjøp av en Carly. Det er da en adapter du bare smukker inn i OBD-en. Så får du opp mye statistikk på bilen, og du kan da frakoble den jævla start-stopp-knappen. Så hver gang jeg starter bilen min nå, så er den automatisk på. Eller av. Eller hva du tenker selv. Så det du gjør da, er at du må ha på tenninga, smukker den i OBD-en. Sånn. Så lyser den. Da starter den opp på den skjermen som er her. Og da må du legge til hvilken type bil du har. Er det en 5-serie og en X1? Og det er jo veldig simpelt. Årsmodell og sånn. Og da kommer du hit. Så trykker du bare på connect nederst i midten. Og connect igjen. Så blir den da satt opp mot bilen. Da tar det et par minutter. Der, nå skal alt være satt opp. Og her har du da diagnostikk, koding. Litt forskjellig. Så da kan du gå på features, koding. Og ser den om bilen din, om det fungerer for koding. Så leser den ut ECU-ene dine. Etter et par minutter da, så viser den at jeg har 12 ECU-er som den kan lese ut, og så står den alltid opp backup. Og her har du helt sinnssykt mengder med forskjellige ting du kan gjøre. Og hver og enkelt ting inneholder jo sikkert 40 forskjellige ting. Så her kan du da lese ut casen, som er engine start stop, og han tar en backup. Og her ser du da Start Stop Automatic Memory. Det er den du trykker på on for at den skal huske at du har skrudd av den Start Stop-knappen. Og så har du selvfølgelig veldig mye annet rart du kan gjøre. Jeg har ikke fiklet så mye mer med det. Det kostet rundt 1200 kroner, og det var mer verdt for meg å bare skru av den Start Stop-en. Og selvfølgelig du kan styre med lyset av iDrive-en. Så leser du den nå. Og der har du også mye forskjellig, og du kan ha iDrive Start-logo, så hvis du vil være litt sånn kvalm, så kan du ta M Performance, og så kan du kode den inn, så hver gang du starter bilen da, så kommer den M Performance til å komme opp. Og da sier den at du skal connecte egentlig til batteri mens du driver med koding, men det er ikke så stress, det har aldri vært noe problem for meg i hvert fall. Du må bare agree den, og så koder du den. Og vipps, etter 30 sekunder, så er den ferdig kodet. Så hver gang du starter bilen da, så kommer det til å komme M-performance. Og du kan gjøre mangfoldig mye. Og selvfølgelig, du kan ha Rolls-Royce warning menu. Så det koder jo. Du kan velge om man skal starte i Eco Pro mode. Aner ikke hvem som vil gjøre det, men du kan gjøre det hvis du har den. Og jeg har ikke adaptiv cruisekontroll, men det står fortsatt at du kan gjøre ting med den. Men da funker det ikke å kode. Og så selvfølgelig har du jo mye annet. Diagnostics, live data, du kan se oljetemperaturen din og alt mulig, exhaust flap. Dieselpartikkelfilter, du kan gjøre at den skal brenne ekstra, at den tar opp høy temperatur så den brenner ekstra sot. Du kan nullstille memory på motoren. Sånn at den husker hvordan du kjører, men da kan du nullstille den, og du kan gjøre det samme med girkassa. Så det var en kjapp introduksjon til Carly. 1200 spenn på carly.com. Veldig hendig.